Marius Brandt. Jorge Filsås. Vi skal vel skyte på dragene. Tre ja. Skudd klar. Ja. Markus. Jorge. Takk at jeg tenkte. Arthur, du start. Hvis du treffer det, så blir jeg nervant fram. Det er de gamle sære når du skal vise at de gamle er helst. Det er viktig. Ja da!